Jeg lærer på Samfunnet skole i Kristiansand. Jeg har utdannet allmennlærer med videreutdanning i musikk og biologi, etikk, fremmede religioner og ikke minst matematikk. Vår skole har vært med på et mangeårig samarbeid med universitetet i matematikkdidaktikk, og det har vært kjempespennende. Fra 2015 til 2018 så var vår skole og V skole sammen med universitetet i et DIM-prosjekt, Digital Interaktiv Matematikk. Og det var, prøvde vi å skape innovativ undervisning i matematikk i et digitalt preget læringsmiljø, der vi prøvde ut forskjellige dingser om forskjellige programmer, blant annet regneark og GeoGebra ble brukt til utforskning av simuleringer og modellbygginger. Vi gjennomførte to internasjonale konferanser her ved skolen i forbindelse med DIM-prosjektet. Den ene var knyttet mer mot møbler og utstyr i klasserommet, og den andre mer mot matematikk. Det var også kjempespennende. Forskningsrådet sponset oss med 3 millioner til dette prosjektet som gikk over 3 år. Nå er vi inne i det gamle datarommet på Samfunnet skole. Det er ikke i bruk. Det holder på å tømmes. For det at DIM-prosjektet medførte store endringer i skolen. Hver elev fikk sin Chromebook. Og nå har vi lyst til å gå videre og ligge litt i førersetet for fremtidens klasserom. Dette rommet har vi lyst til å innrede og prøve ut hvordan det vil være, hvordan dette fremtidens klasserom vil se ut. Og vi skal samarbeide med møbelleverandører, og vi tenker også å plassere skjermer her inne og prøve det ut. Spesielt at eleverne skal bruke skjermer. De skal jo gå over til å bli mer produsenter i stedet for konsumenter. I stedet for å høre på læreren som forteller i klasserommet, så skal eleverne jobbe. Og da har vi tenkt å innrede dette rommet, og da har det vært kjempespennende å prøve ut en tavle fra dere, og se om det er tingen for Samfunnet skoler. Vi skal fortsette å samarbeide med universitetet. De holder på med et Prodig-prosjekt, der de skal innrede fremtidens klasserom på universitetet for studentene, og de kan ta inn noen elever og prøve ut hvordan det er å være lærer i fremtidens klasserom. Men vi her ved Samfunnet skole vil prøve det ut i hverdagen med vår 8. klasse, og da kan jo vi være en demonstrasjonsskole for andre skoler som kan komme og besøke oss og se hvordan dette med skjermer virker. Det hadde vært kjempespennende å prøve ut en fra dere på Medien-tavle. Hei Cecilie, du går jo i 8. klasse, og i går så jobbet dere med en matteoppgave på sånn tavle. Hvordan virker det å jobbe sammen på sånn en tavle? Det funket veldig fint. Hvorfor det? Fordi det var veldig enkelt å tegne og viske vekk og gjøre tegne på nytt. Og... Men jeg kan jo si det med disse krombokene, med disse skjermene. Hvorfor er det enklere på sånn en tavle? Fordi da kunne alle jobbe sammen og se akkurat alt sammen når vi holdt på. Åh, men du har en drøm? Ja. Og ønsker du få noe? En Promedian-tavle. Ja! Og kan du gjøre med den, tror du? Tegne på den. Ja, tegne på den! Ja. Elektronisk tavle? Yes! Nå tar vi en forsøk først. Ok, dere! Vi vil ha Promedian!